Hallå och välkommen till en ny vlogg. Så jag tänkte att prova att få vlogget dagen min idag. Jag ska göra lite grann forskjelliga ting. Så jag tänkte att jag kan ta dere med. Hoppas jag husker att vlogga. Jag ska nå först dra och köpa iPad. Alltså jag vill bruka det som ett tegnebrett. Så det är på grund av skolan att jag har lyst till att köpa mig ett. Och så en sån tegnepenn till det. Och så efter det så ska jag ha ett möte hos Play. Och så ska jag också få ett event för Define idag. Jag tänkte att dere bara kunde bli med på dagen min. Jag har förresten klippet håret igen. Det var sån 2 månader. Det siden sist jeg klippte det så kort. Skikkelig deilig å ha kortere hår igjen. Det vokser veldig fort i håret mitt. Og så tok jeg selvfølgelig etterveksten og ja, fikset litt på hårgen igjen. Skikkelig deilig. Så nå må jeg egentlig løpe ut og rikke trikken. Come along! Nå er jeg på arrangement hos Design. Det er ganske bråket her inne. Men vi har da blitt presentert på produktene. Fått raw food. Og så er jeg som Helena. Kjøkning! Jeg føler vi er veldig litt sånn, ikke ute i ødemarka, men sånn ute i ingenmannssted egentlig. Så da har vi vært på event, arrangement for Define, sin rå kolleksjon. Så da er det hjemme og kanskje hår og prøver. Så ja, nå skal jeg hjemover og prøve den nye iPaden min, og slappe av. Ja, same. Spise middag. Ikke bare chia-pudding, eller? Nei, jeg skal få i meg noe mer mat. Ja, det er bra. Kan noen forklare meg hva jeg vlogger? Fordi jeg husker virkelig ikke. Oh my god, jeg er så sinnssykt trøtt nå. Så jeg har vært på Halloweenfest, og det var ikke noe som jeg skulle vlogge i dag. Men jeg har lyst til å komme innom her nå, fordi jeg har fargelinser, og jeg må ta det ut før jeg legger meg. Og det er bare sånn, jeg bruker en dag, og det er ganske trist, for jeg brukte 100 år på å få de i, og det var skikkelig vondt og fælt å få de i. Så jeg må ta de ut snart, så det var de pengene. Håret mitt ser ikke bra ut lenger. Men dere kan få et bilde her, kanskje, av hvor bra jeg så ut i dag. Jeg har klint med en viss varul, så derfor er jeg svart i halvparten av ansiktet mitt. Og så vet jeg ikke helt hva som har skjedd med brynet mitt. Og så tror jeg bare sminken har bare gnint ut over hele. Men det ser nesten ut som at jeg har brune øyne. Sånn her hadde jeg sett ut hvis jeg hadde brune øyne liksom. Med ekstremt mye eyeliner. Overdrevent mye eyeliner. Så vi var på Halloweenfest hos Nelly og kollektiv i dag. Og det var så koselig. Vi hadde kjempegøy. Nå sier jeg vi, som på vegne av alt sammen. Men jeg og Julian hadde i hvert fall veldig koselig og veldig gøy. Og ja, jeg har hatt en kjempefin Halloween. Eller det er ikke Halloween før på onsdag. Men for meg er det da Halloween. Fordi Halloween er liksom når vi fester og kan kle oss ut og sånt nå. Og jeg kommer ikke til å kle meg ut sånn på onsdag akkurat. Men jeg håper kanskje at noen nabobarn vil komme innom på knaskelknep. For jeg har kjøpt godteri. Nå skal jeg snart legge meg. Jeg venter på Julian. Jeg burde egentlig fjerne sminken og ta ut fargelinsen da. Spørs om jeg ikke sovner for det. Og så har jeg faktisk laget kakao. Så jeg går og henter den nå. Ok, nå innser jeg hvor teit jeg ser ut. Nå skal jeg ta med den her på rommet. Og så må jeg slappe av til Julian er ferdig på badet. Og så etter at Julian er ferdig på badet skal jeg gå og fikse meg og runde meg sånn til å legge meg jeg også. Åh, det er så kaldt nå. Jeg har ikke på meg noen ting. Og jeg tror de driver å skru opp varmen sånn litt og litt her i blokka. Så jeg håper at de skrur opp voldsomt mye mer veldig snart. Det er ganske veldig sent nå, og jeg er veldig trøtt. Så nå skal jeg fjerne linsene. Du tar tak i linsene, og så er det klant på dem. Oh my god. Så vet. Så nå må jeg få ut den andre også. Jeg synes den er litt vanskelig fordi jeg føler meg skikkelig sår i det øyet, liksom. Åh, så er fjerde sminken. Jeg må ta meg en dusj i morgen. Oh my god, der den ute. Se så irritert øynene mine her. Det er sykt fordi jeg bare føler at jeg ser verden på en helt annen måte igjen nå. At jeg endelig ser godt igjen. Det har ikke sett så bra som jeg har gjort til vanlig i hele kveld på grunn av linsene. Så ser du hva det er for ditt. Nå skal jeg legge meg. Så vi prater senere. Aner ikke hva den vloggen jeg går ut på. Vi får se. Natta.